Har du vært med I biljakt, liksom? Copchase tilbake igjen til Norge. Man føler seg så udødelig. Man faen meg dødelig, ass. Man hører I hvert fall mye mer om cola nå enn før. Hvem her har prøvd det? 7 av 10 unge som dør eller blir alvorlig skadet I trafikken I dag gutter. Men hvorfor det egentlig sånn? I løpet av 4 episoder så skal jeg forsøke å komme til bunns I nettopp det. Og I dag så har jeg med meg et knippe bra karer for å ha en samtale om hvordan det å være ung mann, hvilke utfordringer vi møter på, og hvordan vi kanskje kan få det litt bedre. Det bare én utfordring med denne roadtrippen, og det at jeg ikke har lappen. Jeg synes det litt funny, for det jo 4 ganske forskjellige artister, men alle jo faktisk på en eller annen måte connect her. Faktisk. Og så dere har, det Klovn heter? Ja. Dere har Klovn, og så har dere Brunette og Blondine. Dere har en sammen. Ja, vi har Batshit, ja. Så de fant ut at det egentlig bare 2 her som har lappen. Ja. Hvorfor har ikke dere, Kristoffer og Tyro, hvorfor har ikke dere lappen? Vil du gå først? Jeg kan si først. Jeg gjorde siste obligatoriske greie I går, ass. Oi! Så jeg jævlig nærme. Så du kan ta litt lærdom av gutta her I dag? Ha oppkjøring neste gang. Har dere noen tips til han? 2 hender på rattet, bro. 2 hender på rattet? Ja. Frem til du lappen. Så du vil si du en god sjåfør, Philip? Jeg en vild sjåfør. Jeg synes det virker bra så langt. Da. Trygg og fin bak Jeg har vært rattet. gjennom mye, ass. Vi pleide å sitte I hver vår bil med gruppechat. Nesten som å spille GTA, liksom, Ja, ja. og snakke på PlayStation-chat. Oi. I hver vår bil og bare kappløpe rundt omkring. Nei, Jo. på ekte? Ja, ja. Hvordan funker det I praksis da? Råning I Oslo, liksom. Råning rundt omkring. Man føler seg så udødelig. Man faen meg dødelig, ass. Altså, du kommer fra Malmøya, ikke sant? Som rett utenfor, det jo basically Oslo by. Har det vært en kultur for, bil, det liksom en kultur for det der? Men det liksom, du drar ut, og så det sånne biler som sledder rundt, og du må... Rådetreff, Ja, liksom. du må gjøre det... Nå hørtes du jævlig Oslo-gutt ut. Selv jeg synes det hørtes ut som bygutt der. Men Det sånn man kjører rundt og rundt. du kjører liksom til Sverige for å unngå politi I Norge, for det jo Du mye... kjører til Sverige, ja. Ja, og da blir det jo ofte copchase tilbake igjen til Norge. Det sant? jeg Har du husker- vært med I biljakt, liksom? Ja, og da var det... I helvete! Det var... Ja, faen, jeg ikke like alt for mye da, men det var I gruppa, så... Shoutout til Trygg Trafikk, altså. Det var I gruppa. Gutta ekte rakkere, ass. Så når du lurer på hvorfor unge menn de som skader seg I trafikken, så sitter svaret her. Ja, men det jo, altså, Men det jo det. det som Men det dessverre det som så jo problemet. sånne ting, det sånn der, når du kommer, det ting som får deg til å føle at du lever, liksom. Det bare sånn, heller gjør noe hvor du vet at ting sikret her. Altså blant unge da, så det 7 av 10 som dør eller blir alvorlig skadet, det gutter. Ja. Det jo mye høyere kultur for å få en viss respekt av å gjøre noe farlig hos gutter, da. Ja. 2 jenter som slåss, det liksom ikke fett for noen. Nei, det ikke, sant. det ikke noen som synes, det ingen jenter rundt det som blir sånn, det var fett, liksom. Det litt en macho-greie. Men hvorfor har vi menn et ekstra behov for å liksom gå etter den der galskapen, leve helt på grensa, liksom? Aner ikke, ass. Frontallappen, da, Chris. Ja. Jo, men jeg tror det et bra poeng, ja. Det ikke det. Ja, 100%. Når den ferdig hos jenter igjen? Når den ferdig hos jenter igjen? Ganske tidlig I hvert fall. Ja, ikke sant? Det sjukt, ass. Min ikke dønn igjen. Ingen av våre dønn ennå. Din dønn. Nei, ingen. Jo, min Ja, jeg din gammel. dønn. Ja, ikke sant? Dans midt I city, lett langt bak en XC90. Ærlig talt, se hva vi har blitt til. Vi skal snakke litt om det med rus, og dere alle toucher jo på en måte innom rus I musikken på hver sin måte, og har forskjellige perspektiver på det, og veldig forskjellige perspektiver fra låt til låt. I din musikk så jo rus, altså skiva di heter jo Bedøvelsesmester. Ja. Men jeg synes jo, selv om du snakker mye om rus, så det jo veldig ofte nyansert da. Ja, det Altså, det. men det ikke bare at du snakker negativt om det. Nei. Jeg synes også du snakker positivt om Snakker det. masse positivt om det også. Jeg har ruset meg masse på alkohol, på en måte, men for meg som ikke har touchet på andre ting, hva tror dere appellen med rus? Hva det som liksom... For det må jo være noe som liksom, som gjør at mange... Det enormt mange som bruker det. Det, og for meg da, for eksempel, som har slitt mye med depresjon og sånne type ting, det noen av de tingene jeg har tatt hvor jeg følte på, liksom, det her føler jeg på glede for første gang I hele mitt liv. Oi.
Shit, da er det ikke rart man blir avhengig, da. Nei, skjønner du? Fy faen. Ja, og da, så det er jo sånne ting, liksom. Altså, av de låtene du har om rus, jeg sendte deg en melding og spurte hvilken er din favoritt, eller synes du snakker best om rus? Ja. Og da kommer jeg også, da tenkte jeg, det er Graveyard Shift. Det er den, jeg tror sånn rent sånn, hvis du skal ha et fullt bilde, den advarer jo veldig, på en måte. Men hvordan er det med dere tre andre? Hva er deres forhold til sånn rus, hvis det går an å si noe om det? Jeg har blitt skremt av det, egentlig, tror jeg. Altså, man kunne jo ikke ha med folk hjem. Han bodde under meg, han da. Og det var jo om natta. Jeg drev og banket på ruta, sånn, «Yo, du må hjelpe meg. Det er folk i leiligheten min. Jeg er 14 år, liksom. Faen skal jeg hjelpe med?» Ja, for det er voksen kar. Ja, voksen kar. Ja. Sprøyter og hele pakka, liksom. Jeg har mye nær familie, hvor det har gått veldig skeis med rus, som gjør at jeg har egentlig holdt meg litt unna det. Ja, altså du har vært på en måte også samme egentlig som Kristoffer, da, at du har sett de hvite øye. Men jeg har selvfølgelig røyka litt her og der, liksom. Men også bare de gangene jeg har gjort det, så har det gjort meg i hvert fall veldig paranoid, som har gjort at det ikke har vært noe som appellerer til meg. For jeg blir jo nysgjerrig, fordi det er så mange som er liksom... Man hører i hvert fall mye mer om cola nå enn før. Hva er det som er appellen med det? Hva er det som gjør det så... At folk elsker det så mye, liksom? Er det noe som... Det skjønner jeg egentlig ikke. Nei, du skjønner ikke? Nei, egentlig ikke. Hvem her har prøvd det? Jeg har ikke prøvd det, altså. Ikke sant? Det er bare meg, da. Så jeg har slikt veldig mye med det, og det er kanskje en av de aller verste bare formene for rus. Det kan føre til veldig mye confidence, og du tør å snakke med folk, og ting er ikke like skummelt og sånn, men så ender det opp i bare paranoia. Altså, man kan si mye om drugs og musikkbransjen, men alkohol og musikkbransjen, altså det er bestevenner, ass. Ja, det er hånd i hanske. Vi skal prøve å putte, eller jeg har sagt til manageren min at jeg må ha noe alkoholfri øl på rideren, fordi jeg orker ikke å våkne bakfull lenger, liksom. Turneen jeg hadde nå sist, det kjørte meg fullstendig. Spesielt nå for tiden, så er jeg liksom prøver å endre livsstilen også, så det er litt sånn annen ting. Men hvordan er det på bygda, Gid? Sånn, merker du sånn, hvordan er ruskulturen der? På bygda så er jo rus tabubelagt, liksom. Der er det gammeldags syn på rus, så der er det alkohol, da. Ja, så selv liksom en joint, det er litt sånn, det er ikke... Ja, da er det nerkis. Men, er det sant? Ja, det er litt sånn, men det er jo selvfølgelig... Det er sånn jeg har vokst opp med mine foreldre også, så det er samme greia. Så det er definitivt en realitet, men så er jo også alkoholbruket ganske høyt, da. Ja. Hvis det er meg, for nå er det... Bare si ifra. Er det noen som vil ha vann? Cola? Wow. Cola. Jeg føler Trøndelagen er jo nesten kjent for å være sånn... Altså det er jo karsk og heimert og det starter tidlig. Ja, og det starter tidlig. For at, i hvert fall der jeg vokste opp, så var det liksom standard at da man ble konfirmert, så begynte man å drikke og feste, og da er man jo, hva er man da, 15-16? Ja, 14 kanskje, tror jeg. Ja, tror jeg. Ikke sant? Og da er det jo ikke, man starter ikke med øl, liksom. Nei. Det er jo heimert. Rett på sprit, liksom. Ja. Vet alle hva promillegrensa er på bil? Fuck, jeg vet det her. 0,2? Ja, det er 0,2. 0,2. Hvor mye tror dere det er i målt i øl? Hvis du spør trygg trafikk, så tipper jeg en halv pils. En halv pils? En halvliter? Du spør tyrtrafikk. Hvis du spør trygg trafikk, så smeller det. Det var helt riktig det du sa i starten, egentlig. Du sa 0,25. Ja. Det er altså 3/4 av en 0,33. Er ikke det cirka 0,25? Jo. Da er du på 0,2 i promille. Det er ganske sjukt at det er så lite, da. 3/4 av en standard 0,33-boks. Det skal ikke mye til, altså. Jeg synes det er jævlig lite. Var det noen som ble fyllekjørere her nå, eller? Jeg tror jeg ble. Ja. Ja, 9 av 10 fyllekjørere er menn. Det er så vilt. Du hadde også stoppet noen fra å ruskjøre. Var det fyllekjøring, eller var det... Ja. Mye av det. Så jeg har vært på eventer hvor folk har chugget meg med hele kvelden, og så er de sånn, bare sitt på, jeg kjører hjem, liksom. Er det sant? Ja. Å, fy faen. Noen ganger så er det folk som har vært på en fest, og så skulle de kanskje egentlig ikke skulle drikke. De tok med bilen, og så endte de opp med å drikke, og så er det sånn, faen, jeg vil hjem. Ja. Det finnes jo T-bane hjem, eller The Bolt hjem derfra, på en måte. Ja, det er sant. Man tenker ikke over hvor farlig det egentlig er før når man er i det. Nå gleder jeg meg, ass. På vei mot Oslo igjen. Du gleder deg? Ja, nå skal vi gjøre noe gøy. Skal vi se noe? Ja, nå skal vi gjøre noe gøy. Skal vi ruskjøre alle sammen? Jeg skulle promillekjøre. Det verste er at... Nå blir det vors.
Søker et lån ifra Lembo, 30% er etter med tempo. Hvis du noen gang har vært fristet til å gønne på i trafikken, så finnes det et bedre alternativ der du slipper å utsette deg selv for noen særlig risiko. Vi skal nå kjøre go-kart, vi skal kjøre i 9 minutter, og det er om å gjøre å få beste rundetid. Bing, bang, boom, ja det kommer. Let's go! City, Nederland, Baken, XC90, full fart, helt fra start. Ærlig talt, se hva vi har blitt til. Jeg tar piruetter inn på teppefester, jeg har blitt kretsmester, jeg passerer for snubler inn på en 3-retter kjest. Ta vare. Hvordan føles det å bli slått deg uten lappen? Ingen trodde på meg, mann. Men God did. God did. Det handler om å prøve å ta mennesker på alvor. Du snakket litt om Tyr på go-kartbanen her, så snakket du om at du er villig til å ta mye risiko i livet. Ja. Den dagen du får lappen, har du tenkt noe på det med fyllekjøring? Har du tatt et standpunkt på det, eller er det litt sånn? Altså, jeg har ikke tenkt på det, for standpunktet er nei uansett. Ja, punktum. Ja, det er jeg ikke noe interessert i. Og igjen, som dere så på go-kartbanen, liksom. Jeg kommer til å ta det litt rolig, liksom. Så du blir ikke noen råkjører ut av deg, sannsynligvis? Jeg tviler på det, men jeg har ikke det adrenalinsuget. Jeg vil at folk skal gi meg applaus. Jeg holder på. Jeg tenkte på hvis det kommer et sånt scenario der byfolk er på bygda, da. Ja. Og det ikke er muligheten med bolt og sånn kollektivtrafikk. Og alle har drukket, du har liksom ikke noen sjåfør. Og så er det en kar som skader seg jævlig. Så er det sånn, tar du den risikoen med å fyllekjøre til et sykehus eller skaffe hjelp, liksom? Ja, sånn, ja. Det er bare å ringe de, da. Ja, da ringer du jo bare ambulansen, det er et godt poeng. Ja, men det der løser du. Da løser vi det, ikke tenk på det. De som fyllekjører, jeg lurer på hva er tankeprosessen, liksom? Tror du det er noen tankeprosess i det hele tatt? Du sa du hadde vært rundt et par som hadde gjort det, Philip. Jeg tror det bare er som alt annet at med en gang du har gjort det en gang, uansett hvor kort eller langt det er, så er det lett å tøye grensa igjen. Ja. Så i hvert fall når det går bra. Typ som alt annet i livet, ikke sant? Ja. Som jeg kanskje ikke burde gjøre. Jeg føler gjort det her før, det er det dummeste. Ja. Sånn, fordi det er sånn, jo mer du gjør det, jo høyere er risken, og jo mer vant blir du til å gjøre dette, 100%. så du kommer til å prøve mer ting. Ja. Man vil jo heller ikke at vennene sine skal gjøre det heller, da. Hvordan kan man få noen til å ikke... Altså, er det noen måte man kan få folk til å skjønne at det er dumt? Noen som er veldig bestemt, så de skal komme, hvis det handler om det at de må til det stedet, så eventuelt bestille en taxi til de, eller liksom et eller annet sånt da. Eller så, typ sånn, hvis de er så fulle at de ikke kan gå engang, da holder du de igjen. Ja. Hvis du er, som du kaller det for da, Philip, bretta og setter seg bak rattet da, altså risikoen for at det går til helvete her, det må jo være utrolig stor. Det er alltid andre måter å komme seg til et sted på. Vi har gått bare sånn 2 timer hjem fra Mars, liksom. Ja. Definitivt. Masse. Og man merker jo bare når du kjørte go-kart i stad, liksom. Det er adrenalin, og det er deilig med fart og spenning. Bare lyst til å kjøre fort og pule og drikke og... Ja, mann. Ja, mann. Uansett hva folk sier, så har man jo litt lyst til å gjøre det motsatte. Ja, jeg er enig, og jeg er jo veldig for at man skal være rebelsk og annerledes. Men er det bak rattet man skal gjøre det, liksom? Nei, man burde ikke gjøre det. 100% ikke. Men du stoler jo ofte mest på deg selv, ikke sant? Ja. Og du stoler på det du har sett, tenker jeg. Så har du sett at noen har krasjet, eller sett at kompisen din har blitt skikkelig hardt skadet. Så er det sånn, ok, vi kødder ikke med det lenger. Men er det det som må til? Er det det som må til for at man... Fordi 16-åringer dør på veien, liksom. Ja. Så det er jo helt jævlig folk som har hele livet foran seg. Ja, det er helt forferdelig. Jeg tror det hjelper å informere samfunnet, definitivt, og presse det i trynet på folk hvor farlig det faktisk er. Og så tror jeg også, sånn på et personlig nivå, så må man finne noe i livet sitt som gir deg den adrenalinfølelsen. Da jeg var ung, da, så var det alltid sånn
voksne på 40 pluss og liksom, Som fortalte det. og lærer og det liksom ingen andre unge og folk som du kan kjenne deg igjen i da. Det jo det som litt grunnen til at vi har tatt med dere også da. Det fordi at vi tenker at det noen unge kanskje kan relatere eller høre på eller hva enn. Nei, det har vært en fin tur der. Ja, faktisk. Ja. Det noe annet dere synes vi burde få med, eller har vi dekket det meste rundt ruskjøring nå, tror du? Jeg spiller gig på Himmel 15. februar. Ja, det bra.